Petra bestemmer seg for å be alle de største barna i barnehagen. Det blir 14 stykker. Men hvordan skal hun be dem? Skal hun bare sende et brev eller et kort? Eller skal hun prøve å finne på noe morsomt? Du kan jo lage en fin tegning til hver av gjestene dine, sier mamma. Eller sende dem en slags inngangsbillett, foreslår morfar. En sånn som de må vise frem ut i gangen her, og så kan jeg ta på meg den svarte skyggeluen min og klippe hull i billettene med en tang, før jeg slipper dem inn i stua. Eller vi kan skrive innbydelsen på en ballong. Åh, tenk så overrasket folk blir når de åpner brevet, og så finner de en ballong der. Og så må de først blåse den opp for å kunne lese hva som står skrevet på den. Men tenk om ballongen sprekker, sier mamma. Da legger vi bare en liten lapp i hver konvolutt, og på den lappen skriver vi telefonnummeret hit, og kaller det et nødtelefonnummer, som folk kan ringe hvis det skulle skje noe dumt med ballongen deres. Eller vi kunne kanskje lage et sånt svært skilt utenfor her, med masse ballonger, og så kunne du henge opp nødvendig. Som du skjønner, er det mange måter å gjøre det på. Men det viktigste med innbydelsen er det som står skrevet på den. Husk å skrive hvor du bor, og hvordan man kommer dit. Skriv telefonnummeret hjem til deg, slik at folk kan ringe og si fra om de kommer eller ikke. Og husk å skrive når festen begynner, og når den slutter. Sånn at de voksne vet når de skal hente barna hjem igjen. Men du, frøken Kanin, hva betyr egentlig bursdag for noe? Det kommer fra et tysk ord. Hæ? Kommer det helt fra Tyskland? Ja, for der sier de Geburtstag, og det betyr fødselsdag. Så det er det samme det, altså? Bursdag og fødselsdag? Akkurat det samme, løvungen. Petra vil gjerne pynte, slik at huset ser annerledes ut enn det gjør til hverdags. For det skal jo være fest. Sjørøverskute for fulle seil. Petra er kaptein, hun står ved sitt ror, og gjestene er kledd som pirater. Sydhavet ligger blankt som et speil. Vi er en gjeng med farlige krabater. En spøkelsesbursdag kan vi ha. Eller leke at vi er i det villeste vest. La selskapet bli en ekte cowboyfest. Til månen og Mars kan vi ha.